kroner tidligere. Men denne gangen er det spesielt. Fordi det også blir demonstrert I mange byer I flere land rundt I verden. Vi glad for at vi kan hjelpe hverandre til å kaste lys over hvordan så mange familier har det, både norske og utenlandske, når de blir utsatt for barnevern på villspor. Vi hilser også til dere som ikke her, men forhåpentligvis vil kunne se oss på video om noen dager. Vi tenker på dere i innland og utland. Spesielt tenker vi på dere foreldre og barn som blitt skilt helt meningsløst og lengter etter hverandre. Vi glemmer dere ikke. Takk. Hello everybody. Welcome to our demonstration against the abuse from child protection services in Norway. There have been several good demonstrations earlier, but this time is a bit special because there are also demonstrations in many cities and places in several countries around the world. We're glad that we can help each other to throw light on what the situation is for so many families, both Norwegian and foreign, when they are exposed to a wayward child protection system. We also greet those of you who are not here, but who will hopefully be able to see us on video in a few days' time. We think about you in this country and in other countries. We think especially about those parents and children who've been separated in a meaningless way and who long for each other. We do not forget you. Thank you. Kjære alle foreldre, kjære alle sammen. Mitt navn Oddvar Espegard. Først vil jeg få si at jeg har stor medfølelse med alle dere som på en eller annen måte har blitt utsatt for dette forferdelige barnevernet vi har her I landet. De oppfører seg på en måte som jeg tar sterk avstand fra. Vi forlanger at barnevernet øyeblikkelig slutter med overgrepene sine. Akkurat nå, I dag, skjer det enorme ting over hele verden. Fra New Zealand I øst til Amerika I vest. I nesten 60 byer. Over hele verden demonstreres det og protesteres det mot hva? Jo, mot dette verdens mest kriminelle og dødbringende barnevern. Dette spres nå ved våre kjære venners og krigeres hjelp til hele verden. Så, til dere som bor I Norge. Kjære nordmenn, jeg vet at du har hatt tiltro til det norske barnevernet. Du har trodd at de kan hjelpe de barna blant oss som virkelig trenger hjelp. Da må du høre på meg og forstå sannheten. Barnevernet hjelper ikke barn og familier. De bare ødelegger dem, de skader dem. Hadde du eller jeg gjort bare en tusendel av det de bedriver, så hadde vi blitt straffet og fått strenge straffer for det. Mens barnevernet, de bryter lovene hver eneste dag, men de går ustraffet.
Og regjeringen, politikerne og domstolene lar dem bare holde på med kriminaliteten sin. Barnevernet gjør at de kidnapper barn I hjemmene sine. De plasserer barna I fosterhjem som får skyhøye betalinger for jobben. Dette gjerne venner og bekjente av barnevernet. Dette slik påkjenning for barna at de lider hver dag. Den lille barnekroppen, den tåler ikke dette. Og de blir syke. Mange dør en tidlig død eller tar selvmord. Foreldre tar også selvmord. Men den lidelsen disse stygge menneskene påfører familiene så stor og så grufull at det finnes ikke ord I språket til å beskrive det. Det ikke mulig å beskrive det. Barnevernet dreper tusenvis av mennesker langsomt. Dette mye verre enn nazistene under krigen, for de brukte kuler. Myndighetene har mange kriminelle organisasjoner. Men barnevernet den største terrororganisasjonen. Vi barnevernet! Verden må advares mot Norge. Norske foreldre ikke slik. Men norske politikere, regjering og barnevern, de hyklere, de farer med løgn og forførelse. Vokt dere verden for dette mørke. Oppkommet fra verdens farligste sosialisme. Den norske politikk og ideologi mye farligere enn kommunismen. Fordi den sniker seg inn og hjernevasker folk. De verre enn djevelen. Vi vet at barnevernet terroriserer familier. De splitter barn og foreldre. De splitter også foreldrene. Mor og far, med det resultat at barn blir syke og dør en tidlig død. Dette vet vi fra forskning og statistikk. Det velkjent kunnskap. Det bare regjering og storting I Norge som sier de ikke vet. Myndighetene I dette landet har rottet seg sammen. De samarbeider I sin ondskap mot barna. Domstoler, myndigheter og barnevern, de bryter alle de lover som det går an å bryte. Det korrupt. De forvrenger retten til urett. Den norske regjering kaller det onde for godt. Hvorfor skrudd I hodet går det an å bli? Barnevernet med myndighetenes velsignelse I ryggen trikser og mikser og gjør alle slags kronspring for å lure foreldre. For å bedra dem med løgner. Med denne ene hensikt. Å skade, ødelegge og langsomt drepe barnefamiliene våre. I dette henseende det ikke mange som kan måle seg med norske politikere. De bruker makten til å herske og drepe. Hjelp oss utland. Det dere som må hjelpe oss.
Vi er som fortapte får, vi som bor I Norge. Kjære utland, kjære alle dere som bor I andre land. Kom og hjelp oss. Gjør alt dere kan. Bruk fantasien. Ta I bruk alle tenkelige og utenkelige midler for å stoppe Norge. Myndighetene I dette landet så hovmodige at de tror de kan gjøre hva de vil. De reiser rundt I verden og fredsmeglere. De store karer. De ordner opp her og der. Den norske regjeringen prøver til og med å eksportere sin egen lovløse, morderiske barnevernsmodell til andre land. Kjære venner, skjønner vi dette? Alle dere I utlandet, dere har makt. Bruk makten til å knekke disse forbaskede myndighetene I landet vårt. Knekk gjerne ryggen på dem. Vi vil ikke ha dem mer. Vi vil ikke bli myrdet. Vi vil ha fred til å leve sammen med familiene våre. Ikke mer dette kommunistiske angiversamfunnet de har innført. Det skal bort. Sosialismen I Norge verre enn kommunisme. Vi så glade for at dere står opp. At dere har slik kjærlighet. At dere vil kjempe sammen med oss. Dere ekte krigere. Dere vikinger. Dere vet hva det vil si å ligge under maktapparatets diktatorer. Dere har frigjort dere. Og så står dere opp sammen med oss. Vi dere stor takk skyldig. Og vi vil ikke glemme det som dere nå legger for dagen. Og få stoppet disse hyperkriminelle myndigheter vi har I Norge. De går ikke av veien for å kidnappe, stjele, herje med, ødelegge og myrde våre barn og familier. Norske myndigheter, barnevernet, statsråder og politikere, de har satt seg fore å ødelegge grunnsteinen, familien og landets framtid, barna våre. Hvem har forkvaklet tanker og hoder på disse høye damer og herrer? Hvorfor driver dere slik? Hvordan kan dere tro at dere skal ta deres lønn av våre skattepenger og bruke makt til å herske over oss nordmenn? Vi har ikke bruk for slike mennesker som dere. Vi vil ha dere vekk. Dere så dumme at dere har begynt krig mot det norske folk. Hvem har forgjort dere? Derfor ber vi dere, kjære venner I utlandet. Dere må komme og hjelpe oss. Og det vet jeg at dere også vil. Når myndigheten tillatt at barnevernet gjør så grove ting mot familiene våre. Mot de svakeste vi har I samfunnet. De godtatt at barnevernet fått drive på. De stoppet dem ikke. Da forstår vi at de også helt udugelige på alle andre områder. Hva det for noe med norske myndigheter? Hva det de mener? Mener de at det går an å herje med barn? Mener de at de kan kaste barn hit og dit og ta penger for dem? Det helt uforståelig
det regjeringen har holdt på med nå I flere tiår. Regjering og storting har latt barnevernet få vokse seg sterk og blitt en stat I staten. Det skal de betale dyrt for. Og nå skal sannheten om den norske regjeringen, den skal ut til hele verden. Alle mennesker skal få høre om dette, og de skal ta stilling til verdens grusomste politikk. Så skal vi få se hva de mener. Dere, regjering og politikere og barnevern, hva har vi med dere å gjøre når dere ødelegger familiene våre, som selve grunnstammen I landet vårt? Dere fører krig mot oss, og det lover for krigføring. Da må vi forsvare oss, og det skal vi gjøre. Hvem har gitt dere fullmakt til å plage, til å skade, til å myrde og ødelegge? Kom her med papiret ditt. Dere samarbeider med destruktive krefter som bare ødelegger. Hvor dere kunnskapen og klokskapen deres fra? Hvor dere vettet og forstanden? Det ikke til å fatte og forstå at mennesker kan drive på slik som dere gjør. Men nå skal det også bli en slutt på dette. Og det skal vi takke alle våre kjære venner I utlandet for. Vi skjønner. Vi har noen av verdens gladeste barn innen sine grenser. Myndigheter, dere kunne spurt dem hvordan familiene skal håndteres. Og så tigger dere og ber oss om å stemme på dere når det valg. Hvilke idioter dere? Skal vi stemme på dere ved valg for at dere skal fortsette å ødelegge barna våre? Dere, myndigheter, regjering, terning, trommal, horne og solberg, dere håndterer barna våre dårligere enn dere behandler dyr. Dere behandler og beskytter dyra bedre enn dere beskytter barna våre. Dere tar lønn av våre penger, og så motarbeider dere oss. Dere kriger mot oss. Dere blitt våre fiender. Hvorfor dere det? Dere innvalgt av folket til å beskytte og gjøre godt. Hva det som går av dere? Og så tror dere at vi skal godta det? Dere må tro om igjen. Dere tar feil politikere, direktorat og direktører, og hva nå enn dere heter. Mitt navn Bjørg Ødegård. Jeg har et barnebarn som ble tatt fra sin mor og plassert hos fremmede 5 uker gammel. Barnevernet kom med trusler allerede på barselavdelingen. En psykolog lagde en usann historie, og da ble mor frarøvet barnet sitt. Ja, det noe vi har felles, alle vi som står her I dag. Det noe som har fått oss hit. Litt forskjellig utgangspunkt har vi, men med ett felles mål, og det å få barna hjem. Noen har ventet I årevis, fratatt barnet sitt. Det nok det verste som kan skje en familie. For noen år siden så trodde jeg ikke at det gikk an. Jeg tenkte at det skjer bare med foreldre som ligger helt ned I rennestein. Men nå vet jeg bedre. Det kan skje alle helt vanlige familier. Hvem I all verden skal få lov til å ha slik makt over mennesker? Svaret ingen. Det må det bli en slutt på. De som jobber I barnevernet, de nødt til å være litt forstyrret I hodet, så
om de ikke orket å jobbe der. Det min teori. For kidnapping av barn ikke normalt. De går ofte etter enslige foreldre, eller unge, eller de med lav utdannelse. Og da setter de likhetstegn til dårlige foreldre. Men slik det ikke. Foreldre foreldre. Og blodets bånd sterke, og vil alltid eksistere. Det der barna hører til. Jeg kjente for noen år siden et par som hadde fått adoptere en baby. Det jo grusomt i seg selv. Men det var mennesker høyt på strå. Det var folk i høye stillinger. Men hva hjalp det? Tror dere at de var så ekstra gode foreldre? Nei da, de var ikke det. For babyen falt ned fra stellebordet. Ja. Jeg har sluttet å tro på det de sier. Til barnets beste. Barnevernet plasserer barn hit og dit. Etter eget for godt befinnende. Det jo barna de straffer. Og hvem de folka i fylkesnemnda? Det noen som kjøpt og betalt for å være enig. Kan det bli mer råttent enn det? Vi må sperre opp øynene og se hva som foregår rundt om i kommunene. Jeg synes det skulle vært enda flere protester fra psykiatere og fra psykologer. Og de sakkyndige, jeg tror ikke engang de mener det de selv sier jeg. Det blitt en sånn vi dilter etter mentalitet for å tjene penger. Skammelig det. Men det å være alle menn som tør å protestere, for det kreves mot. Mange fagfolk sier, ja dette jo dagens praksis. Og så slår de seg for sitt bryst og såre fornøyd med det. Når mitt lille barnebarn ble røvet vekk, så sa hennes oldemor, jeg har ett ønske for den lille. I tillegg til å få barnet hjem igjen til sin mor, så det at hun får beholde vettet sitt. Og det får jeg håpe. En gang i fremtiden, så skal hun få vite sannheten om barnevernet. Mor kjemper, og mormor kjemper, og oldemor kjemper. For blodets bånd sterke. Ja, vi har jo sett det på Tore på sporet. Barnevernansatte burde skamme seg. Det ikke noe som heter skam lenger da? Jo, det det. I skammekroken skal vi plassere dem. De fortjener å gå gjennom de samme traumene selv som de påfører andre. Vet dere hva jeg drømmer om? Jeg drømmer om et familiesenter, ja. Ikke et sånt statlig senter, da. Ikke et senter fra helvete. Nei, et normalt sted må det være. Der det jobber folk med dette i behold. Og der kunne familier komme og få bevist sine foreldreferdigheter og sin omsorgsevne. Og kanskje få hjelp med noe man sliter med. Så neste gang i retten kunne de ta med en fin attest. Signert av de beste fagfolka, som dommerne ikke kunne komme utenom. Jeg finner ingen feil hos denne familien, kunne dommeren si da. Barnevernet handler med overlegg, og vi representerer den absolutte ondskapen. Jeg klarer ikke å se det annerledes. De torturister, men de skal ikke få dø i synden. Så hva skal unge mennesker gjøre da, som fratatt barn? Vi må ta ansvar for hverandre. Man må vel snart fraråde barn, fraråde folk og få barn her i landet. Da hadde ikke barnevernet hatt noe å gjøre. For en drøm. Tenke seg til at de ble oppsagt hele gjengen. Det dere unge som må være på vakt. Jeg advarer dere på det sterkeste mot barnevernet. Har du den minste mistanke om noe bekymring fra barnevernet, så reis vekk med barnet hvis du kan. Ut av landet! Jeg må si som barnet.
deg mens du har frie hender. Ja, han skrev dikt i kampen mot nazismens trusler i 1930-årene. Dessverre så terror og ondskap like synlig i verden i dag som den gang. Barn fortjener mor og far og hele familien sin. De vil aldri slå rot hos fremmede. De vil alltid lengte hjem. Så vær parat dere, for en dag står de ved porten hjem. Det en plass som venter på dem. Du må ikke sove av Arnulf Øverland. Et utdrag. Jeg våknet en natt av en underlig drøm. Det var som en stemme talte til meg, som et underjordisk strøm. Og jeg reiste meg opp. Hva det du vil meg? Du må ikke sove. Du må ikke sove. Du må ikke tro at du bare har drømt. I går ble jeg dømt. I natt har de reist skafott i gården. De henter meg klokken 5 i morgen. Hele kjelleren her full. Og alle kaserner har kjeller ved kjeller. Vi ligger og venter i stenkolde celler. Vi ligger og råtner i mørke hull. Vi vet ikke selv hva vi ligger og venter. Og hvem der kan bli den neste de henter. Vi stønner, vi skriker. Men kan dere høre? Kan dere absolutt ingenting gjøre? Ingen får se oss. Ingen får vite hva der skal skje oss. Enda mer. Ingen kan tro hva her daglig skjer. Du mener det kan ikke være sant. Så onde kan ikke mennesker være. Der finnes da vel skikkelig folk iblant. Bror, du har enda meget å lære. Man sa du skal gi ditt liv om det kreves. Og nu har vi gitt det. Forgjeves, forgjeves. Verden har glemt oss. Vi bedratt. Du må ikke sove mer i natt. Du må ikke gå til ditt kjøpmannskap og tenke på hva der gir vinning og tap. Du må ikke skylle på aker og feg. Og at du har mer enn nok med det. Du må ikke sitte trygt i ditt hjem og si det sørgelig, stakkars den. Du må ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv. Jeg roper med siste pust av min stemme. Du har ikke lov til å gå der og glemme. Tilgi dem ikke. Vi vet hva de gjør. Vi puster på hatets og ondskapens glør. Vi liker å drepe. Vi frydes ved jammer. Vi ønsker å se vår verden i flammer. Vi ønsker å drukne oss alle i blod. Tror du det ikke? Du vet det jo. Our next speaker is Jørgen Sturland. He is a lawyer. He will be speaking in Norwegian, but it will be translated and on the internet later. Jørgen, please. Mitt navn Jørgen Sturland. Jeg fanatiker, og jeg advokat. Winston Churchill sa at en fanatiker en person som ikke kan skifte mening, og som ikke vil skifte tema. Der har du meg, i barnevernssaker. Jeg vil ikke, jeg sier nei, jeg tviholder på min mening. Og jeg nekter å skifte tema.
Jeg skal utelukkende snakke om barnevernet. Det et uskrevet dyde for en advokat å være høflig, rolig og saklig. Men etter å arbeide med barnevernssaker I 15 år, har selve ideen barnevern, den stadig voksende mastodonten barnevern med stor B, gjort meg uhøflig, eksaltert og usaklig. Det jeg slåss mot et system som bruker metoder som medfører nærmest at alle våpen tillatt. Jeg tenkte da jeg forberedte denne appellen, kan du stå I fanatismen din? Ja, det kan jeg, tenkte jeg. Måten barnevernet, fylkesnemndene, domstolene, de sakkyndige, de barnefaglig tilbakestående barnevernsansatte, måten det har bygget seg opp, og nå som krigsvogner, valser over norske kjernefamilier, dette systemet det har sterke fascistiske trekk. Og på en måte rasistiske trekk. Foreldre blir plassert I over- og undermennesker. Og da hadde jeg tenkt å sitere Øverlands «Du må ikke sove». Og det vi må gjøre, det som nå I ferd med å skje, det som skulle skjedd for lenge siden, det at stadig flere går ut av sitt trygge hjem. Til stakkarene, foreldrene, barna. Stadig flere advokater, sakkyndige, endog barnevernsansatte, stadig flere på Stortinget, stadig flere tar Øverlands ord I sin munn. De går ikke lenger rundt og glemmer. Barnevernstjenesten et ekte barn av velferdsstaten. Den ideologi velferdsstaten bygger på. Særlig etter den andre verdenskrig ble det bygget opp en velferdsstat som etter hvert ble alle nordmenns far og mor. Det ble bygget opp et system hvor den enkelte borger fikk hele sitt liv plassert innenfor velferdsstaten. Velferdsstaten på mange måter fantastisk. Billige helsetjenester, gode sykehus, økonomiske ordninger ved arbeidsløshet, sykepenger, uføretrygd, alderspensjon. Men velferdsstaten har også skapt barnevernet. Den har gradvis blitt utviklet og munnet foreløpig ut I barnevernloven I 1992. Siden den gang, altså 1992, har det vært en eksplosjonsartet utvikling I barnevernet. Ifølge SSB ble det I 2003 sendt inn 15.303 bekymringsmeldinger til barnevernet. I 2014 ble det sendt inn 52.995 bekymringsmeldinger. På 11 år det en prosentvis økning I antall bekymringsmeldinger på 246%. I 2009 jobbet det 3.415 arbeidstakere I barnevernet. I 2014 jobbet det 5.139 mennesker I barnevernet. På 6 år det en prosentvis økning på 50%. Og det fordi mine foreldre og deres generasjon, jeg født I 1971, var perfekte foreldre? Det slik at foreldre I 2014 246% dårligere enn foreldre I 2003? Hva skyldes denne voldsomme økningen? Jo, det fordi velferdsstaten har spist seg inn I vår liv. Også inn I vårt aller innerste, vårt familieliv. Velferdsstaten eier nå våre barn. Vi har dem kun på lån. Og med en gang en overivrig helsesøster, hatende nabo, sender en bekymringsmelding, risikerer barnevernet en families liv. I ytterste konsekvens tar de barna sine tilbake. Jeg altså fanatiker. Jeg fanatisk opptatt av at disse forholdene blir rettet på. Vi må ha et nytt barnevern med familien I sentrum. Og jeg skal aldri stoppe denne kampen, for jeg har funnet at innen barnevernet blir det gjort store, ekstreme overgrep hver eneste dag. Derfor kan jeg ikke tie om det jeg ser.
Vi skal få til en endring som må komme. Blir du med I kampen? Takk. Ja! Next speaker is Jan Åge Torp. He'll be here in a second. He'll speak in Norwegian, at least at first, perhaps a little bit in English after. Det en glede å være samlet her I dag I Oslo I en alvorlig sak. Jeg skal tale her I dag om vern av barna. Det dette demonstrasjonene på 63 steder I 20 nasjoner på tre kontinenter dreier seg om her I dag. Til tross for at det finnes en hel del gode medarbeidere I barnevernet som gjør mye godt, så har jeg vært vitne til gjennom mange år at barnevernet grunnleggende I opposisjon til Bibelens ord om familien, samt imot FNs barnekonvensjon. Det selve fundamentet I barnevernet som feil. Derfor vil jeg arbeide for en full omlegging av barnevernet. Det fjerde bud sier, du skal hedre din far og din mor, så du kan leve lenge I det landet Herren din Gud gir deg. FNs barnekonvensjon faktisk enig med oss I dette. Omsorgsplikten og omsorgsretten først og fremst til foreldrene I henhold til artikkel 18, som sier at begge foreldre har et felles ansvar for barnets oppdragelseutvikling. Foreldre har hovedansvaret for barnets oppdragelseutvikling. Barnets beste skal for dem komme I første rekke. Artikkel 19 kommer med en undersøkning og forteller at hvis det utøves fysisk eller psykisk vold, skadelig misbruk, vannskjøtsel eller forsømmelig behandling, da skal man gripe inn. Men det siste utvei. Da har man prøvd alt først for å hjelpe familien til å fungere godt. At FNs barnekonvensjon så tydelig, det betryggende for alle religioner og livsanskuelser. Hinduer I India, muslimer I Indonesia, buddhister I Thailand hvor jeg vokste opp, for shintoister I Japan hvor jeg ble født. Alle sammen setter de barna I sentrum, og bærebjelken familien. Det tverrreligiøst menneskeverd, mennesket setter familien I sentrum. Dessverre har vi ikke I dag en norsk grunnlov som for øvrig setter Bibelen høyt. Det nødvendig og spesifikke støtte til barn og familien, slik Bibelen gjør og FNs barnekonvensjon gjør. Her vil jeg benytte anledningen, fordi vi kritiserer partiene på Stortinget. Men jeg vil benytte anledningen samtidig til å gi ros her til Kristelig Folkeparti. Fordi I 2014, da fikk de nesten igjennom I Stortingets arbeid med nye grunnlovsformuleringene. En paragraf som sier familie en grunnleggende enhet I samfunnet. Men dessverre var det Venstres Abid Raja som sørget for at det ikke gikk igjennom. Så her må vi lære oss å samarbeide med gode krefter. Så selv om vi trenger å lære oss å jobbe langsiktig og politisk. Sindig og saklig, og ikke bare ha sterke formuleringer på en dag som denne, men jobbe også med de små og viktige forandringer som utgjør et hele for å skape bedre fundament for barna I vårt land. Jeg vil kjempe for ufødte barn, men da det logisk konsekvens at jeg også kjemper for fødte barn. Hvis du abortmotstander, men du tillater at barna tas fra mor og far uten at det gjort betydelig innsats for å styrke familien, da lever du inkonsekvent. Vi nødt til å verne om barnet, både I mors liv og etter at barnet født. Det en del ting vi må passe på I Norge. I et harmonisk samfunn det foreldrene som gir barna en trygg omsorgsvill oppvekst. Men I den oppløsningen som har vunnet sted av tradisjonelle familieverdier I Norge, så ser vi at man har til og med gått bort fra det biologiske prinsipp som det rådende prinsipp. Dette må vi få gjeninnføre. Vi kan ikke ha et barnevern som setter staten og såkalte fagfolks ekspertise over foreldrenes ansvar og foreldrenes omsorg og kjærlighet til sine barn. Foreldre var alltid varsles først når barnevernet ønsker å gjøre noe.
Og det ikke for å ta barna fra mor og far, men det for å komme ved siden for mor og far. Finne veier sånn at familien kan fungere godt. Det beste for barna. Gud velsigne Norge. Gud velsigne hver eneste en av oss. La oss kjempe for barna og for familien I Norge og verden over. Dette mine barn. De beste årene for meg, 2. desember 2014. Min sønn hadde sagt, mamma og pappa slår meg med rumpene sine. Og pappa og mamma sin tiss kjempelang. Så ble vi anmeldt på vold og seksuelle overgrep mot våre egne barn. De ble umiddelbart tatt til undersøkelse I Stavanger. Der overlege, så undersøkte de, sier det sterk kontrast fra barnevernets bekymring. Så finner jeg barna rene, velstelte og ingen tegn til overgrep. Allikevel så gir det seg. Vi gikk runde I fylkesnemnda. Vi var en av de 2% som faktisk vant I fylkesnemnda. Der dommeren sa til barnevernet, du kan ikke komme her og fortelle oss løgner. Gud velsigne den dommeren. Og vi trenger med flere av. For dagens rettssystem være med og hjelpe barnevernet. Når du går videre til tingretten, så det desto større sjanse for dere tape. På grunn av de som sitter som meddommere og som fagkyndige og jobber I barnevernet. Hvordan kan disse sitte og styre når de faktisk inhabile? Dette Norge, ha? Og Gud hjelper meg altså. Vi tapte I fylkesnemnda. Alle tre dommerne sa nei, Men det står ingenting I dommen om at de viderefører at vi mistenkte for noen vold eller seksuelle overgrep. Men de har tatt hele greia vekk. Nå mener de å gå på at nei, men mor og far, det kan jo skje. En eller annen gang, muligens. På barnevernet så trenger de kun si muligens eller sannsynligvis. Det deres myndighet. Det skal vekk! Ja! Det ikke få kvelder, tro meg. Meg og kona mi har suttet I benken I full gråt, utrøstelige over tapet av våre egne barn. Min sønn, på de første samværene, så holdt han fast I min fot. Og han ville ikke slippe. Pappa! Mamma! Jeg vil hjem! Tilsynsføreren løftet han opp, heiv han I bakken, slo luft ut av lungene på han, heiv han I bilen og kjørte så blårøyken kom ut av felgene. Hvordan tror dere det var for mor og far å stå og se på det? Har det ikke lov til å gjøre noe? For hvis vi reagerer, nei, da jo vi ustabile. Hallo! Politikere, våkn opp! Dere har holdt på alt for lenge med å stjåle og tatt livet av våre unger! Dette direkte ord til regjeringen. Sett deres kamera på meg. Solveig Horne, med dere står ansvarlige for det som barnevernet gjør. Rydd opp nå, eller gå av! Kom dere med! Ingenting vil regjeringen gjøre! Ingenting! Og likens med dere som jobber I de forskjellige barnevernene,
Barnevernslederne, ta til fornuft. Rydd vekk de ansatte som rett og slett stein gamle I hodet. Ja, ingenting som arbeidere I barnevernet. Rydd opp deres egne I hver og en kommune. Jeg representerer Karmøy kommune, og de står på landstoppen til å være en av de verste. Helt rett! Hva mer barnevernet? Mine barn, jeg har samvær 3 ganger I året, cirka. Vi skal ta et langt annet. Samvær vil si at det jeg med mine barn, meg og kornet min. De sier gang på gang, mamma og pappa, hva har vi gjort gale, siden at vi må være som en annen familie. Og da sier jeg, dere har ikke gjort noen ting gale. Dere barn, dere skyldige. Dere har ikke gjort noen ting gale, mine barn. Kommer vi hjem igjen, spør de om. Ja, det gjør dere. Og mine barn skal hjem nå. Ja! Like med deres barn. Barnevernets løgn skal ikke prate med deres barn. Ja! En voksen mann kan nå få klumpen I halsen, og det gjør jeg. Dette uskyldig offer. Og vi ikke alene. Men vi står I sammen. Det demonstrasjoner I hele verden, akkurat nå mens vi snakker. Og det helt fantastisk å se dere her I Oslo. Tusen takk at dere har kommet. Og nå vil Alf Magne komme opp og ta et par ord angående hva som skjer videre. Det jo nå... Jeg vil bare takke for meg. Takk. I was really going to speak much later in the program, but we have gained a few minutes, so I'm on now. My name is Marianne Haslev Skånla, and I want to speak about freedom of expression, freedom of speech in barnevern cases. Freedom of speech is an important and positive thing. Most of us think so. Why? It cannot be because it's always nice to hear people's honest opinion. It's not nice, it's very often critical. So again, why do we think it's important? Well, let's hear what the European Court of Human Rights has to say about freedom of expression. Expression means both speech and writing. They say in a judgment from 1976 that free expression is one of the principles characterizing a democratic society. Freedom of expression constitutes one of the essential foundations of such a society. One of the basic conditions for its progress and for the development of every man. So, freedom of expression is important because it's necessary. It's necessary for people in a democratic society to speak clearly about how things are, if they're going to be able to change them. It's necessary in order to bring out in the open everything which is wrong and harmful in our society so that it can be put right.
It's necessary in order to stop abuse and tyranny and exploitation of people. If only the abusers and the tyrants and the exploiters know about it, and if their victims are not given protection, if they try to speak out, then everything will continue. Barnevern and the Norwegian state do not like this. They do their utmost to stop people from speaking and writing about the way Barnevern tears apart their family and the way they themselves are struggling to be reunited and left in peace by Barnevern. Parents who speak out are punished by being cut off even more basically from their children. Our authorities say that this is not punishment, and they say that they do it in order to protect the children. Shall we believe that children are protected by not hearing that their parents love them and are doing their utmost to get them home? But our courts too, our judges and the lawyers engaged by municipalities to go against families, they believe in this nonsense too. And they use it as an argument to stop children from going home, to stop the parents from getting them home. Norway's in a bad way. You know, human rights are individual rights. They are the rights of each unique person. The major danger for a single person or a small flock is always the organization called the state, because the state has power over us. This is necessary. It has to be so, because the alternative is anarchy, and that's not a viable alternative to democracy. But anybody who has power has to be watched and be stopped if they abuse their power. And this is not possible without the right to bring it out into the open by free speech. Norway prides itself on being a democracy, and Norwegian politicians and other leaders, they travel around the world preaching human rights to other nations. When it comes to free speech in the form of criticism against them, then the Norwegian state does not like free speech anymore. They try to make it impossible, even criminal, to show others how Barnevern acts. There are many examples of this, including downright attempts to forbid people to put out on the internet videos of their own children and videos showing how Barnevern and police, a dozen of them, come into the home and carry the children off. Children are screaming and terrified. They're carried off. And the mayor, in Ordfører, the mayor of a country district, she wants a ban on showing Barnevern in such action because she says it hinders Barnevern and the police in their work to show it. So this is social work which cannot be shown. The Court of Human Rights makes it clear also in several judgments that not only do we have a right to speak, but people also have a right to receive this information. Normally this strengthens the right of the press to bring out information, to print it. But since our mainstream media have for decades not been interested
in bringing out unsavory truths about Barnevern to people. I think people have the right to receive it from us. We who write on the internet and who demonstrate in the streets, those of us who are here. So let us continue. Let us continue until we've seen the last of the present fictitious child protector of children, no? Protector of children. And until we get a real child protection established. So, our authorities do not want us to speak or listen about hard facts of Barnevernum. They even shun information themselves. They don't want it. When people try to talk turkey about substantial facts of Barnevern, they say, we cannot go into individual Barnevern cases. Can they not? You know, all this week, there's been on the media interminable programs about something called the Panama Papers, right? In which apparently bank managers of some of our largest banks say that they didn't know anything about what was going on, what was being done by their subordinates in Luxembourg or on the Seychelles. What happens then? Serious economic and legal experts come on TV and they say, the boss cannot excuse himself for not knowing what his subordinates are doing. He has the responsibility of knowing. So then, a rhetorical question, can our politicians and administration in the municipalities and those higher up in government, can they say, we have delegated everything to Barnevern and what they do is nothing to do with us, we cannot find out, we cannot go into it. No, they cannot. Our Chief Justice way back, Emil Stang Jr., this was about, I think, 60 years ago, he once said that unjustifiable laws cannot be maintained in the long run. In the Barnevern sector, there's a whole lot of law waiting to be toppled. And it's done the way the Court of Human Rights says. We must vigorously practice free speech, a basic condition for the progress of society and each one of us. Child protection policy of the Norwegian government is fundamentally flawed. One of these flaws is the assumption that you in fact can buy love. Every child needs love and care. You can buy some care, but you cannot buy love. And love is essential. This love cannot be bought from institutions, from foster homes, or from social workers. We all make mistakes as parents. But these mistakes are tempered by the love we have for our children. Everyone makes mistakes. So also foster parents, employees in institutions, and social workers. These mistakes are not tempered by law. This flaw becomes evident with the steadily recurring surges of reparations offered
by the state every 20 years or so for abuse suffered by children in the care of the state. The second flaw is the assumption that you in fact can instill the universal experience of bringing up children into one single sociological theory and impose this on a population without seriously damaging the very fabric of society. No such theory possible. Any attempt made may only scratch the surface and is singularly inept when it comes to dealing with everything. The absence of such a theory renders its practitioners helpless in the face of reality, leaving them only with their opinions. Everyone who has ever read a child protection report without bias will generally recognize the facts and conclusions for what they are, the opinions of the author. Opinions about how people should lead their lives, opinions about the needs and wants of children, opinions of morality, all set in the setting of the politically correct context and with one single motivation to avoid personal liability. The evidence of these thoughts can be found in the fact that nearly every report regarding young children brings up the question of the mother's attachment to the child. And every such report that I have ever seen, and believe me, I have seen quite a few, criticizes the mother. She either is criticized because she attaches herself too closely to the child, or that she is incapable of a sufficient degree of empathy. This demonstrates that there is no defined area of normality. This, in a theory, aspiring to encompass the totality of humanity. The third flaw is the absence of accountability. Through my years of dealing with the child protection service, I have found that the service routinely distorts the truth, presents statements from parents, children, and witnesses out of context, presents opinions as facts, and make allegations without a shred of evidence. I find it disconcerting that public officials can do this over time without ever being held accountable for what often amounts to nothing more than blatant lies. The only remedy I have found is to openly tape every conversation held with representatives of the service. This permeates through the entire system and is present even in the courts, where there is a seemingly inexplicable tendency to believe anything a public official may express, even in the face of overwhelming evidence to the contrary. It is a well-known fact that belligerent neighbors, disgruntled employees, abuse the child protection service by making false reports of child abuse and often compounding this with untrue accounts amounting to nothing more than perjury. The service willingly lets itself abuse in this way and actually encourages this by allowing anonymous reporting, the perjurers never being held accountable for what constitutes a serious criminal offence. It is my opinion that this absence of accountability perpetuates the unacceptable state of affairs in the child protection service. The Norwegian government pretends that its child protection policy is a sound, responsible policy well-founded in facts and scientific research. This is untrue. It is in reality a radical sociological experiment instigated and perpetuated by the socio-industrial complex that has evolved over the last 20 years. Like the military-industrial complex of American 60s and 70s,
This socio-industrial complex is no formal alliance, but an expedient and often tacitly implied cooperation between entities of differing goals but of common interest. Some of these entities are the politicians, eager to utilize the current public opinion by tapping into an already established politically correct set of values without actually making the effort of evaluating for themselves, thus achieving the much-wanted public exposure in a seemingly uncontroversial topic, furthering their own political careers. The profession of child workers, represented by the professionals themselves, by their educational institutions, competing for students, and their union, attempting to monopolize the role as the only experts in the field. I would very much appreciate it if it's possible. Ladies, it disturbs very much, please. Thank you very much. I start again. The profession of care workers, represented by the professionals themselves, their educational institutions, competing for students, and their union, attempting to monopolize the role as the only experts in the field, all of whom are seeking to enhance the social and economic status of this emerging profession. And finally, the private venture companies, already handling the majority of institutions and foster homes that are actually responsible for the care of children taken from their parents by the Child Protection Service. A care obviously leaving much to be desired, as these companies, as all private ventures, are profit-driven. The individual motives of these three entities work together to encourage a legislation that focuses on delving ever deeper into the private lives of the population and place ever stricter boundaries for acceptable behavior and ever lower conditions necessary to remove children from their parents. This, of course, being the most profitable course of action for the involved entities, as the alleged seriousness enhances the status of politicians and professionals, as well as the remuneration necessary. This radical social experiment is out of control. This has gone so far that parental control is threatened to the effect that any form of physical intervention is regarded as criminal abuse. A legislation way beyond what was accepted as normality, no more than 20 years ago, even in the Norwegian society, and arguably way beyond the public opinion even today. Even this is not enough. The phrase psychological violence, and mark the word violence, not abuse, has sprung up. An attempt to instill the same feelings generated by physical violence as a public reaction also to psychological abuse, and this without even contemplating where to draw the line. There are indications that even raising your voice is sufficient to constitute violence. Like a runaway train, this hurtles along, gaining speed and severity every day, hurting innocents and creating fear in everyone that comes in its path. Perhaps the most insidious and disgraceful side of this is that this is done without even considering whether or not the state can provide better care than the parents. This in full coherence with the official policy of questioning the so-called biological principle. In a democratic society, power is wielded on behalf of the people. It is the responsibility of every citizen to see to it that this power is not abused. I am one of the people. This power is not wielded on my behalf. Hei alle sammen. Jeg heter Dumsnalla. Jeg kommer fra Vietnam og har bodd i Norge i 33 år. Jeg gift og har tre barn kidnappet av barnevernet.
Den ensesten vår kom hjem I 2013 og har sin hos oss. Jeg trenger ikke å si det kongelige. Barnevernet 20. Som ødelegger barn og familier. Ligger som en tyv, må skamme seg når han eller på gavene. Staten vil styre familiene. Den hater dem ved å lage svigene ved deres ondskap. De stjeler, lyver og skjuler tyvegods. Når foreldre prøver å befri barna, så kaller de det for frihetsberøvelse. Barnevernet og deres lakeier og politikerne som bevilger dem en masse penger, har gjort en pakt med hverandre. Vår jobb å avsløre, stille dem for folk, uansett hvor vi på nett, i butikker, på busser, og så videre, og protestere på gangene ved den som utsteder for dervelige lover barnevernet bruker til å kidnappe barn. Det nytter ikke å skifte ut barnevernet med et nytt navn styrt av det offentlige. Jeg jobber for å få vekk disse onde lovene som tillater hele det offentlige til å gå til angrep på oss vanlige familier. Velg derfor livet i fred, ro og trygghet. Til glede for barna og familiene, slekt, venner og naboer. Tusen takk. Men nå skal vi gjøre det på en spesiell måte, slik at det går samlet til værs. Og Bjørn Erik, han finner noen som kan holde dem. Vi må ta det gruppevis, slik at vi får det mest mulig samlet. Bjørn Erik, han gjør det klar. Vi må bare bruke litt tid. Der har han en bunke med masse ballonger. Vi må bruke litt grann tid på det for å få det til. Unnskyld, kan ikke dere ta bort plakatene? Ja. Dette ja. Det altså offrene, det barn som kommet i klørene på barnevernet, som det står navner på ballongene. Bjørn Erik, har du... Vent litt, stopp! Jeg venter på klar fra Sanderik. Ja, alle slipp! Slipp nå! Nå! Kjære alle sammen, kan dere høre meg? Ja! Ja. Jeg Cecilie Bedsvåg, og jeg moren til Victoria og Sofie, som ble tatt av barnevernet i 2009. Det for ganske nøyaktig 7 år siden. Jeg skal ikke starte med å si at barnevernet gjør så mye godt, for det har Jan Hoggetorp sagt før meg, og det en floskel som jeg synes vi bør kvitte oss med, for barnevernet gjør sannelig ikke mye godt. Jeg har ikke fått se datteren min på mer enn 6 år. Og i likhet med Botnario-barna har min datter norsk mor og rumensk far. Andre likheter i min sak og Botnario, det at datteren min ble tatt på akuttvedtak. Ikke bare en gang, men to har holdt tilbake. Det samme skjer med brevene som min datter skriver til meg. De holdes tilbake eller forsvinner. Men saken behandles i rettssystemet. I brevene så skriver hun at det ville vært fint om hun kunne få snakke med meg. Også min sak, den ble innledet med politianmeldelse og politietterforskning. Men den endte med henleggelse. Også min datter, hun ble sendt i beredskapshjem. Og det var sperret adresse.
I likhet med Bodnario fikk jeg ett barn tilbake, men hun ble tatt på nytt I 2009. Og akkurat som Bodnario følte jeg bunnløs fortvilelse. Jeg hadde kraftig vektreduksjon og gråt mye. Barna savner foreldrene, men de får likevel ikke komme hjem. Og akkurat som I Bodnario-saken, så var det en sakkyndig utredning som skulle skaffe det avgjørende beviset I saken min. Siden barnevernloven 1992 ble vedtatt, har barnevernet fått stadig større makt over barn og foreldre. Det skjer gjennom lovendringer vedtatt av Stortinget. Den 1. april I år kom det en lovendring som gjorde det mulig for barnevernet å påtvinge foreldrene hjelpetiltak. Nylig ble det presentert en undersøkelse, laget på oppdrag fra Barne-, Ungdoms- og Familiedirektoratet, hvor 8 av 10 foreldre angivelig var fornøyd med hjelpen de fikk fra barnevernet. Men dette faktafeil. Det dreier seg om et lite utvalg av foreldre som plukket ut av barnevernet. Jeg har ingen tro på at så mange foreldre fornøyd med barnevernets hjelpetiltak. Hjelpetiltak som råd og veiledning eller ansvarsgrupper fører til stress og utrygghet. Barnevernet trenger seg inn I den private sfære. I beste fall fører tiltakene til redusert livskvalitet. Fra før har barnevernet fått lov til å automatisk gjenåpne en undersøkelse etter 6 måneder om den henlagt med bekymring. Hadde dette skjedd da min datter var liten, ville barnevernet I Vesteraker ha gjenåpnet saken da den ble henlagt høsten 2005. Og fra årsskiftet ble det svårt å hente ut barn fra beredskapshjem, selv om det ikke fattet vedtak om omsorgsovertakelse. Hullene I lovverket tettes ett etter ett. Alltid heter det seg at rettssikkerheten skal styrkes, men det motsatte skjer. Da Bodnario-saken ble behandlet I fylkesnemnda den 27. november, var det med forenklet rask behandling. Men resultatet ble at de ikke fikk barna tilbake. Jeg var heldig da barnevernet fattet første akuttvedtak I 2007, for da var det fremdeles full behandling med 3 nemndsmedlemmer. Ulempen var at det tok 2 måneder før saken kom opp, men jeg fikk henne tilbake. Hadde det sittet ett menneske og avgjort saken på grunnlag av sakens dokumenter, hadde ikke det skjedd. Det blir stadig vanskeligere for foreldre å komme seg unna barnevernet. I dag har foreldre egentlig bare ett valg, og det å dra I eksil. Min eneste mulighet for å få beholde min datter, det var å bli I Spania, hvor jeg har ferieleilighet. Men jeg norsk. Jeg hadde en god jobb I Norge, og jeg ville bo her. Skal det virkelig bli sånn at nordmenn ikke kan bli værende I Norge? Det vårt land også. Jeg angrer veldig på at jeg ikke kom meg bort mens jeg kunne. Til slutt skal jeg si litt om kvalitetssikring av dommere. For jeg kom over et innlegg som høyesterettsadvokat Jens Sunde hadde skrevet som svar på et debattinnlegg av sorenskriver Ingjerd Tune, som formann I Dommerforeningen. Og det handlet om rettssikkerhet. Ingjerd Tune, hun mente at dommerne skulle opptre nøytralt og ikke delta I etterforskningen av sakene. Sunde påpekte at I saker uten fri råderett, altså tvangssaker som barnevernssaker så plikter retten å sørge for at bevisføringen gir et faktisk forsvarlig avgjørelsesgrunnlag. Og det her jeg tror det svikter. I min paragraf 412-sak lot dommeren de rettsoppnevnte sakkyndig avgjøre saken. Dommeren, som I dag sitter I Norges høyesterett, var alt for passiv og stolte for mye på sakkyndigrapporten, som ble det avgjørende beviset. Det svikter på mange felt I barnevernssaker. Regjeringen går I feil retning. Og derfor så må vi fortsette å demonstrere, slik at myndighetene våre forstår at noe må gjøres. Takk for meg. Later. Hei! I Norge så gjør vi alt det beste for barna. Det som står I loven,
Det er det fest, eller? Jeg beklager. Men rent faktisk så vet vi at hver gang barns interesser kommer i konflikt eller opp mot andre interesser, så er det barna som må vike. I Norge så er det sånn at det tas uendelig mange barn av barnevernet hvert år. Og det er økende. Bare på noen få år så er det flere tusen som blir tatt. Mer enn det var tidligere. Og vi vet ikke engang hvorfor det skjer. Og det eneste grunnen til at vi ikke vet hvorfor, vi har ikke undersøkt. Vi bryr oss antageligvis ikke. I Norge så finnes det en garanti for å ikke bli fratatt sine barn. Det er sosial status. Jeg har sett uendelig mange barn bli fratatt sine foreldre. Men jeg har aldri sett en lege, aldri sett en advokat, aldri sett en politi, aldri sett en journalist bli fratatt sitt barn. Sånn er det. Det dreier seg om helt grunnleggende menneskerettigheter. Menneskerettigheter er til for de svakeste. I Norge så har vi i den gode hensikt fratatt barna grunnleggende menneskerettigheter. Ta to eksempler. For eksempel leger og psykologers taushetsplikt. For 3 år siden så endret man det slik at de hadde ikke plikt til å holde taushet. Vi hadde plikt til å fortelle alt til barnevernet. Konsekvensen av det er at foreldre, pasienter, forteller ikke sannheten til sine leger. Selvfølgelig får det grusomme konsekvenser. Den andre konsekvensen er at barnevernet i alle saker innhenter alle journaler fra leger, fra psykologer, og så tolker de det selv. De er ikke interessert i hva legen vil si om det, for de vet best selv. Gang på gang har jeg prøvd å få barnevern til å snakke med legen, for de har misforstått barnevern. Men de nekter å gjøre det. Det andre er åpenhet i rettssystemet. Det er en helt grunnleggende forutsetning for all menneskerettigheter og for all rettssikkerhet. I Norge så har vi ingen åpenhet når det kommer til det aller svakeste. Vi har sågar lagt en særdomstol. Denne sykdommen heter fylkesnemnda. Og i Oslo så har vi en særgruppe av jurister som går der. De heter familieetaten. Vi har en god kommuneadvokat i Oslo, men vi bruker ikke den på barnesaker. Hvis barna skulle prioriteres, hvorfor bruker vi ikke de beste advokatene? Nei, vi bruker familieetaten. Og så har man da barnevernet, familieetaten, fylkesnemnda mot den lille stakkars mor eller far. It's a recipe for disaster, the Norwegian system. Når saken endelig kommer til tingretten, som er en fungerende institusjon i Norge, så er det som regel for sent, og det har skjedd så mye galt, at det er utrolig vanskelig å rette det opp. Og selv om tingretten i Norge er bra, så har vi også der et lukket system for barnesaker. It's a recipe for disaster. Takk, og lykke til alle. Det er svårt og vanskelig å forstå at situasjonen her hjemme i Norge er så alvorlig. At det er påkrevd å komme hit i dag for å demonstrere og vise myndighetene og de som besitter makta, hva vi mener og hva vi vil. Jeg sikter da til alle de kritikkverdige forholdene og utallige brudd på menneskerettighetene, begått av våre myndigheter mot egen befolkning. Dette skjer i et av verdens rikeste land, og som beskrives utad til å være en rettsstat og et demokrati. Vi skulle så avgjort ikke hatt behov for å være her i dag, men det har vi. Felles engasjement gir styrke, så en varm takk til den enkelte. Våre politikere og øvrige myndigheter har hørt oss og sett oss igjen og igjen, år etter år. De har med full viten og vilje ignorert oss, neglisjert oss og fortsatt videre i sine spor. De har hele tiden visst hva befolkningen vil, og hva de kan tillate seg. Likevel setter de på seg skylapper og fortsetter i sine planlagte spor, med destruktive handlinger for befolkningen generelt. Som de vet, blant annet vil bryte opp og ødelegge familier, påføre barn, ungdom, voksne og eldre landet rundt. Ubotelig smerte, sorg, lidelse, selvmord og død. Når vi vet at kraften bak disse valgene er destruktive handlinger
Og motivet, ja selve motivet penger, da forstår vi at dette ikke lett å sette en stopper til. Naturligvis blir vi da ikke så lett hørt, samme hvor høyt vi roper. Vi har her med den store norske statspyramiden å gjøre, og vår plass I den nederst. Vi utgjør det brede laget som løfter hele pyramiden, og som sørger for at de lenger oppe sitter godt plantet I de gode jobbene, med gode inntekter, opparbeidede rettigheter og fete pensjoner. Paradoks I dette at uten oss, basis I pyramiden, hadde de ikke hatt en jobb å gå til. Resten av historien kjenner vi så alt for godt. Men konsekvensen av denne lederstrukturen det innlysende at vi ikke lenger vil være arbeidsgivere. Det på høy tid at befolkningen forstår, og det vi som politikerne og maktens egentlige arbeidsgivere. Så da forstår vi at vi veldig viktige for dem, faktisk hele essensen. I dette ligger den brutale økonomiske virkeligheten som forteller oss at politikere og makten ikke vil fjerne forhold som skaper arbeidsledighet, korrupsjon og sosiale skiller. Dette da det lønnsomt fordi å ha en viss mengde menneskelig tragedie som medfører vanskelige håndterbare helseutfordringer, fattigdom og bolignød. Så nå vet vi at deres utsagn kun løs snakk for å villede og roe befolkningen. De har bygget et økonomisk system som gjør at de selv trenger disse forholdene for å beholde jobbene sine. Ved å løse nevnte utfordringer ville de rive ned den pyramiden de selv sitter på toppen av. Alvorlige saker. Men vi som her I dag ikke alene der nederst I pyramiden. For vi deler plass med så mange flere som staten bygger sitt imperie på. Og vi ble også stadig flere og flere, og dermed også farligere og farligere for disse makthaverne. På denne måten blir det naturligvis mer og mer å gjøre, og gir oss så mange krav og traumer at vi ikke har overskudd til å reise oss opp mot overgrepene. Her viser det seg at politiet spiller en viktig rolle med sine tillatelser I eget regelverk, og ikke minst I folks bevissthet, til å utøve maktovergrep, trusler og voldsbruk. Vi må huske på at fortsatt henger oppfatningen igjen om at politiet til stede for å beskytte, passe på og hjelpe befolkningen. Det feil. På lik linje med domstolene politiet der kun for å ivareta politikerne og statens interesser. Så til hvem vi den delen av befolkningen som danner basis I pyramiden. Vi barnevernsutsatte og barnevernsoffere som gråter oss I søvn hver kveld. Vi aleneforeldre og barn som lever under fattigdomsgrensen. Vi boligløse og arbeidsledige ungdom som blir psykisk syke og utbrente før livet for fullt har startet. Vi fattige studenter I dyre og dårlige utleiehybler og med stor studiehjelp vi ikke klarer å betjene. Vi rusavhengige som sover ute om vinteren under et pledd og som går på gaten og tigger og som dør I ung alder. Noen av dem våre egne barn og barna til disse som besitter makten. De barna som ikke passer inn I maktforeldrenes liv og derfor de utstøtte. Vi sosialklienter som lever på 35 kroner dagen hvor de heldigste av oss har en venn med sofa til utland. Eller vi har et rom på hospits som NAV betaler 20 000 kroner I måneden for. Vi oppsagte og arbeidsledige med store utgifter som går til inkasso. Inkasso et bedragerisystem og godkjent av den norske staten. Vi NAV-klienter og NAV-offre som lever på sultegrensen og blir fratatt hus og hjem av staten, mens vi har store beløp utestående hos NAV. Et varsko burde ropes ut. Siden det tillates at den norske staten underslår klientene stressmessige erstatninger og stønader uten at det medfører konsekvenser for andre enn klienten. Vi overtidsarbeidende småbarnsfamilier I tidsklemma som aldri har tid til å være samlet I fellesskap siden svinnhøye boutgifter og barnehageutgifter må betjenes. Vi økonomisk ruinerte, oppsplittede familier og gjeldsoffere som har mistet både eiendeler, hus og hjem I et
salgs- og auksjoner og barna til barnevernet. Vi syke og uføre med inntekter under fattigdomsgrensen, med kontinuerlig behov for bistand fra NAV. Forpliktelser NAV og hjemstedskommunen slett ikke alltid overholder. Vi eldre som mister hjemmene våre og får redusert livskvalitet ved at husleien i kommunale boliger mangedobles over natten, og eller at vi blir kastet ut av vår hjem av kommunen. Norske myndigheter har sørget for enorm befolkningsvekst og befolkningstetthet de senere tiårene, samtidig som de har passet på at boligbyggingen ikke holder tritt med befolkningsveksten. De har med vitende og vilje sørget for boligmangel, med stadig mer pressede boligpriser og husleier og levekostnader som rager høyt over nabolandene. Konsekvensene er at bare de med store inntekter har råd til å bo i landet. De andre av oss har enten flyttet ut av landet, eller de eksisterer som andreaks borgere og klienter i et ufrivillig avhengighetsforhold til NAV og staten. Det som i Norge, altså, det forsker på omsorgsovertakelse, og mellom 80-90% av omsorgsovertakelsene, de feil. Altså, det forskningsbevis. Det går ikke an å finne seg i. Hele verden demonstrerer mot Norge. Dette blir ikke siste gang. Vi kommer tilbake, og utlandet kommer også til Norge og blir med oss. Så. Hjertelig, tusen takk, Kalle. Hjertelig. I think we should say thank you to Othman here and to Oddvar there for the great efforts they have made to plan this demonstration. And Othman, yeah. As Othman said, we cannot put up with this. All this taking over of care cases, most of them are not justified and they're very bad for the children. There will be more demonstrations. Other countries are demonstrating with us. This is not the last time. Thank you everybody for coming. En sang til slutt. Takk.